Jeg tilbake etter møtet, og studenten klar. Vi nå i serverdrift i Binder 15. Og nå skal vi prate om favorittemaet mitt. Ja, ja. Jeg liker i hvert fall å prate om det. Sikkerhet. Men med fokus på serverdrift. Men jeg må jo få lov til å nevne en litt artig ting som har foregått de siste ukene eller månedene. Skimming har dere hørt om før. Det er når man setter på en enhet på en bankterminal som gjør at kortet ditt blir lest av samtidig med at du bruker det. Hvis du er håper å si, heldig, så får du kanskje tatt ut pengene dine samtidig med at kortet ditt blir skimmet. Det som de har begynt med nå, da, som selvfølgelig er mye mer effektivt når man er kriminell, det er å gjøre elektronisk skimming når du betaler på nett. Og det har vist seg at det der er utrolig lett. Så hvis du da har kjørt en netthandelløsning som har hatt sikkerhetshull i webapplikasjonen, så har de da installert litt ekstra JavaScript-kode. Så når du har lagt inn informasjonen din, altså navnet ditt og kortnummeret og datoen og CVC-koden, så blir det samtidig som du betaler, så blir det sendt til en server, gjerne i Russland, sånn som det pleier å være, og så blir det brukt. Og det er veldig mange nettsteder, altså mange steder man kan bruke kort uten tofaktor-autentisering, selv om det finnes støtte for det. Så langt så er det altså 50 000 norske kunder som har fått kortet sine sperret, fordi at de har vært i nettbanker og handlet. Og da er sikkerhetshullet så banalt som at nettløsningen ikke er oppdatert. Og det synes jeg er litt gøy. Men i dag skal vi prate på litt sånn mer generelt basis, og så kommer vi kanskje på slutten til sånne ting også. Men det blir mye bla bla bla, men jeg tenker det er greit for dere. Læreboka har jo et kapittel om sikkerhet. Ganske kort. Så jeg prater kanskje litt om det, og så prater jeg om litt andre ting enn det som står der. Men dere kan jo bare lese igjennom det i alle fall. Så kommer jeg til å etter hvert å nevne litt programvare og sånn. SSH-guard har vel de fleste allerede installert. Det er noe av det vi skal innom. For å kunne forsvare oss, så må vi vite en del om angrep. Så de beste sikkerhetskursene er faktisk de hvor du lærer å angripe. Så etterpå så kan du prøve å forsvare deg, for da skjønner du hvordan det foregår. Det anbefaler jeg hvis det finnes en god del fine kurs på nett. Så den vanlige praten er jo selvfølgelig at alt som er på nett er usikkert, og den eneste måten å være trygg på, det er å nappe ut pluggen. Men altså, det går ikke. Driver du en bedrift i dag, eller om du driver netthandel, så må du være til stede på et eller annet vis, og du må kommunisere via nettet. Så hva kan vi gjøre? Så målet er jo alltid da, å transportere et eller annet, om det nå er en e-post eller om det er et kryptert dokument, mellom en som sender det og en som mottar det. Og da, eller på en måte, hvordan kan vi sikre alle de punktene så godt som mulig? Vi skal ikke bare nok med at vi skal sende til riktig person, men vi også bør være sikre på at det vi sender ikke har blitt endret. Og der er det mye artig som man kan forske på og lese på. Så, ja. Det er liksom bakgrunnen, ikke sant? Det er det som er situasjonen vår. Og så er det da å begynne å tenke seg da, hvem er det som kan gjøre noe gærent? Og da er det dessverre sånn at jeg har ikke helt prosenttallet, men la oss si 70 da, for moroskyld, eller 80% av tilfellene, så er det faktisk de interne ansatte som er den største trusselen. Og da enten ved at de driver reell industrispionasje, eller ved at de begunstiger seg av bedriften sin, holdt på å si, kunnskap, på et eller annet vis. Det er ikke så nøye hvordan de gjør det. Det der er det fryktelig vanskelig å stoppe. Ikke sant? Du kan ta med deg minnepinne inn på jobb, og så tar du med deg den når du går igjen. Og da har det blitt veldig vanskelig å på en måte stoppe. Da går det ikke engang over nettet. Men det er liksom situasjonen man må tenke seg da, hvis man driver en bedrift som holder på med litt sånn sensitive ting. Her på høyskolen så tar vi ikke det så tungt, akkurat det der. Vi er selvfølgelig opptatt av at de ansatte ikke snoker i studentdata, så det er begrenset hvis dere lurte på det. Det er bare noen få som kan, men ellers så slipper vi å tenke på sånne ting. Så er det andre faktoren da, det er eksterne brukere.
eller brukere og brukere da, eksterne mennesker som da enten ikke jobber her, eller ikke har nok tilknytning i det hele tatt. Og de holdt på å si, kan vi dele opp i tre grupper, og de første er jo de som bare gjør det her for gøy. Altså de er rett og slett nysgjerrige og har lyst til å vise hva de får til. Det er de som legger igjen en liten melding på hjemmesiden de, eller sender ut masse tulle-e-post, altså bare sånn for å vise at en, det er et sikkerhetshull, og to, se hvor flinke jeg er. Og noen av de gjør det jo for å søke jobb, og så hvis man da heldig, så får man jo jobb. Ikke der man har brutt seg inn, men en annen plass. Og så har vi de her som er mer, hva skal vi si, raffinerte, og som gjør det for å ødelegge. Og da er det en del som rett og slett gjør det for å ødelegge. Ikke med noe annet formål enn at de kan gjøre det. Litt sånn som skolegården der har vært der. Noen som gjør det bare for at de kan gjøre det. Og så har vi de som er det kanskje største problemet, de som er konkurrerende på et eller annet vis, eller som har lyst til å tjene økonomisk på det her. Men i alle fall, det er den andre gruppa med problemer. Og den tredje gruppa med problemer er jo rett og slett teknologien. At ikke vi kan teknologien vår godt nok. Vi setter den opp feil. Og hvis vi setter den opp helt riktig, så blir det så tungvint å bruke at organisasjonen vår sier nei. Ikke pokker om vi orker å følge de her. Altså, veldig mange bedrifter de har sikkerhetspolicy. Så sånn skal du oppføre deg, og passordet skal endres hver 14. dag. Det skal være 12 tegn, og så ender man opp med at man tar en gul lapp og henger den på skjermen, ikke sant? Dere kjenner til det der. Så teknologi går hånd i hånd med organisasjon, og begge deler må på plass. Og i de fleste IT-prosjekter, det har ikke noe med sikkerhet å gjøre som sånn, så er det organisasjonen som svikter. Man klarer ikke enten tilpasse IT-systemet til organisasjonen eller omvendt. Og det der finnes det mye artige avhandlinger om. Det har vært noen gode eksempler på norske sykehus, for eksempel. Ok, så nå har vi på en måte satt for at vi har noen folk som kan angripe oss. Så må vi begynne å regne på hvor stor er faren. Og da pleier man å regne risiko. Så de her ingeniørene våre har jo regnet med risiko veldig, veldig lenge. Med broer og bygninger og sånne ting. Og det er jo litt sånn at det detter jo ned av og til, men ikke så ofte. Og nå snakker vi ikke om terror, altså, men vi snakker rett og slett om hvordan vi konstruerer ting. Så hvor sannsynlig er det at det kan skje, og hvor ille er det her? Og så godtar man en viss risiko. For nullrisikoen på alt er helt umulig, og den kostnaden er for høy. Så hvis man bygger veier, så kan man få ned dødsulykkene til null, ved å ha, sannsynligvis da, i alle fall ikke helt sikkert, men det kommer i hvert fall langt av å ha høye skiller mellom hver kjøreretning, og ha fysisk anordning, sånn at bilene ikke kommer så nærme hverandre, og så videre og så videre. Dere skjønner den der, men det blir umulig å bygge den. Så det der er den liksom ingeniørmåten å se på det. Når vi kommer til IT-sikkerhet, så utvider vi bare litt randet. Hvis noen drar ned en sånn gardin, så får vi bort det solfeltet her. Men der er det viktig å se på hvor sannsynlig er det at det er en trussel. Rett og slett. Er det noen som vil, det er rett og slett den faktoren utenifra, er det noen som er interessert i oss? Hvis vi er så små at ingen bryr seg om oss, så er den faktoren null. Sannsynligheten for at det er en sårbarhet, ja, den er alltid til stede. For dere vet at IT-systemer de har alltid feil. Og så er spørsmålet hvor ille er den tingen. Ja, det er ikke så lett. Og da skjønner man at du ganger de her tre tingene sammen. Tusen takk, det hjelper i hvert fall litt for dere som ser på. Så hvis du da skal få ned risikoen og de her tre faktorene ganger sammen, så kan du egentlig velge hvilken du skal ta tak i. Så, ja. For å få ned sannsynligheten for at det er en sårbarhet, jo da kan du drive og oppgradere programvaren din hele tiden. Det er en veldig lett ting å gjøre. Og da kan du si at den faktoren går ned fra, la oss si 0,5 til 0,1 hvis du kjører med alltid oppdatert programvare. Kjører du med totalt utdatert, så er det håpløst. Det her er siste angrepet som var på DNS, eller det selskapet Dyn som driver, holdt på å si, rammeverket til DNS. Hvem var det som angrep det? Jo, det var, hva var det? Kjøleskap, toastere og så videre, som kjørte en gammel styringsenhet, laget av et firma i Asia selvfølgelig, kanskje Korea, husker ikke farta, som kjørte en utdatert utgave av Linux sannsynligvis, som hadde et
banalt sikkerhetshull som du kan benytte av. Men der er det jo dessverre da, de her kjøleskapene og så videre, de er litt vanskelig å oppgradere. Men du kan i hvert fall redusere sannsynlighet for at det er en sårbarhet. Sannsynligheten for en trussel er det ikke så mye å gjøre med. Du kan selvfølgelig drive bedriften din veldig dårlig, sånn at det er ingen som vil ha produktene dine. Du kan drive deg selv konkurs, så det ikke er noe å hente. Ikke så veldig god strategi. Og så kan du redusere effekten eller skadens omfang. Og det er kanskje det de mest, der man fokuserer aller mest. Altså du tar så banale ting som en backup. Du har rutiner for hva som skjer hvis det blir innbrudd. Og så videre og så videre. Og da kan man være mer eller mindre paranoid, ikke sant? Men der er det i hvert fall viktig å gjøre noe. Så de to siste her kan vi gjøre noe med. Den sannsynligheten for en trussel, den er bare noe som vi må forholde oss til. Og da er det på en måte sånn at hvis den der er veldig høy, at vi holder på med noe som er veldig, veldig interessant, la oss si at vi er en bank, så må vi passe på at de to andre faktorene er så små som mulig. Og så har vi et begrepsapparat. Og det er en sånn fin huskeregel som gjør at vi klarer å huske det. CIA. Og så må vi si det på engelsk da. Så får vi confidentiality, integrity og availability. Det er på en måte de grunnleggende konseptene for informasjonssikkerhet som vi hadde før. Ja, dette er jo fremmedord, så, men konfidensielt det vet dere at det, ja, informasjonen skal være hemmeligholdt. Bare være tilgjengelig for de som skal se den. Integriteten er jo rett og slett at den er hel, uforandret, ja. Og at den er tilgjengelig, det er ikke noe fremmedord engang, det vet dere bare, at den er tilgjengelig. Og det er jo det som skjer når man kjører et DOS-angrep, eller DDoS-angrep, hvor man tar ned en tjeneste, da er det tilgjengeligheten som forsvinner. Men det kan godt tenkes at informasjonen er intakt, og at den kanskje til og med er konfidensiell, men selve tjenesten er nede. Og så har man tatt med to ting. Ok, hvis dere slår opp på Wikipedia, som er en god ressurs når det gjelder her, så vil det være en lang diskusjon om hvilke begreper som er kjernen i informasjonssikkerhet. Og da er det sånn at de her tre første som danner CIA, det er fortsatt kjernen. Men på grunn av netthandel så er det to andre ting som har dukket opp. Så det ene det er at du må vite hvem du er. Autentisitet, altså du skal identifisere deg selv, sånn at du vet hvem som gjør noe. Og det andre er at du skal ikke kunne nekte på at du har gjort noe. Non-repudiation. Og det der er utrolig viktig når du gjør handel. Det er greit nok for småhandlinga vår med kreditkort og sånne ting, men all den automatiserte ordrebehandlinga som foregår på nett nå til dags, den er helt avhengig av at du vet hvem som gjør det, og at de som har lagt inn den bestillinga eller den ordren ikke kan endre på den etterpå. De kan ikke gå vekk fra det de har sagt. Og det der finnes det protokoller for. Det finnes metoder på å passe på det der. Men altså, den standardprinsippet for informasjonssikkerhet er CIA, som det går an å huske. Og så har man med de der to. Det finnes det er flere som har prøvd å definere det her, så hvis dere har lyst, så kan dere prøve å huske enda mer. Men jeg er fornøyd med det her da, altså for mitt eget bruk. Ja. Det var liksom bla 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 briten, ikke sant? Så selv om jeg sier det fort, så er det litt viktig. Og det kan være litt gøy å slå litt grann opp på nett og lese om det her. Men jeg er fornøyd hvis dere på en måte har det her som bakgrunn. Så da må vi dyppe litt ned i systemet vårt da, som er denne Linux-boksen vår. Så vi bruker altså apt-get-upgrade for å oppgradere maskinen vår. Vi har kanskje installert apt-kron for å beskjed om når det er oppdateringer. Og noen har til og med installert unintended upgrade, sånn som man får det til å skje automatisk. Så den biten er på plass. Så da må vi begynne å se på hvordan vi kan konfigurere tingene, altså teknologien som sådan. Og da er det jo sånn at før så skulle det være lett å kommunisere. Hovedmålet var lett kommunikasjon. Men så har det blitt viktigere og viktigere å gjøre det vanskelig. Men de her konfigurasjonsfilene ligger jo der fortsatt. Så når dere får en ny Debian-maskin, eller Ubuntu, eller hva noen pokker dere har installert, så er ikke dette noe problem. Men tar du over en bedrift som har kjørt Linux noen år,
eller Unix, eller Mac-servere for den saks skyld, det ikke så veldig vanlig, eller BSD, så kan det tenkes at de her filene ligger der og konfigurert opp. Og da er det som regel sånn at det er en utro tjener som har gjort det for å ha en bakdør inn, inn på serveranlegget. Kanskje han fikk for dårlig lønn eller et eller annet. Det skjer jevnt og trutt. Men det er i hvert fall et poeng da, å sjekke de her filene om de finnes, og eventuelt hva som står der. Så vi kan jo ta noen av de. Den etc hosts equiv, det står for equivalent. Det betyr rett og slett en host som den betrakter som en likesinna. Og vanligvis så slipper man de hostene rett inn. Så har du den her, etc exports. Det er NFS, Network File System, som rett og slett lar deg da eksportere hele filsystemet. Så en bitteliten fin linje der sier fra at den og den mappa, eller hele rota for den saks skyld, skal gjøres tilgjengelig for IPX, eller hele verden for den saks skyld. Husker ikke, faktisk. Init det, det er alle internettjenestene som oppe og går. Vanligvis så styrer vi de med service og slår opp på noen tjenester, men inni der så kan det snike seg inn en linje som starter opp noen ekstra greier. Og så har vi jo RPC, hele oppsettet der, Remote Procedure Call, som kan være aktivert. Vanligvis er det avslått. Og så husker dere som vanlig at FTP, ok, det er greit til nedlasting, men ikke brukt det til noe opplasting. HTTP, kanskje man har hivet på en S der. DNS, ja, det har vi ikke pratet så mye om, det kan vi kanskje komme tilbake til. Og samme med SMTP også, der også bør det være kryptert innlogging. For folk bruker jo passordet sitt der også når de skal hente e-post eller levere. De henter noe ikke med SMTP, der bruker de POP eller IMAP. Ja, de vet at de bruker IMAP-en. Andre ting, Telnet, R-login, RSH. Ja, det er gamle programmer som man brukte for å logge inn med. Dere vet at du skal bruke SSH. Det er faktisk blitt såpass fint nå at Telnet må du installere for at det skal være tilgjengelig. Det ligger ikke som standard inne. Men det er jo fortsatt sånn at folk kan åpne den protokollen, sin egen Telnet. Poenget med alle de her er jo rett og slett at de ikke er kryptert. Og det er det som er faren. Andre ting du kan sjekke, det er om et program er satt opp til å kjøre som root. Du kan rett og slett si at et program skal kjøre med en annen identitet. Og ofte så trenger vi det. For at du skal ta et program som gjør et eller annet som du egentlig ikke har rett til å gjøre, uten å være root, men så skal du ha den, holdt på å si, egenskapen i rollen din, at du får lov til å gjøre det likevel. Og de der programmene der, de er veldig farlige, for hvis de har sikkerhetshull i seg, og de krasjer, så krasjer det programmet som om det er root. Og hvis man da klarer å gjøre det på riktig tidspunkt, så har man plutselig fått root-tilgang. Så det er lurt å passe på. Akkurat nå så vet jeg ikke hvilke som er satt opp med SUD på... Ja, skal vi se. Ser du en S der? Den S-en der er skummel. Altså, sudo for eksempel, da, den sjekker jo om vi kan få lov til å bli root. Og for å klare å få til det, så må den kjøres som root. Den lar oss ikke gjøre noe før vi gir riktig passord, men selve programmet har den rettigheten til å kjøre som root, for å få lov til å gjøre det den skal. Så krasjer sudo, så kan angriperen ta over den root-tilgangen og bli reell root uten å ha sudo-passordet. Men nå er det jo sånn at forhåpentligvis så er det der en oppgradert sudo som ikke har noen sånne sikkerhetshull, men det er ikke så veldig uvanlig at det finnes. De her tingene er som regel skrevet i C.
Og det fine med C at det uendelig mange måter å skape sikkerhetshull. Veldig, veldig bra. Ok. Ja, vi snakket om oppgradering. Nå har vi snakket om å konfigurere tjenester riktig. Hva nå kan vi gjøre? Jo, vi kan passe på de her passordene som folk har. Og da er det jo sånn at vi kan ikke gå rundt og spørre folk. Men vi kan si fra at vi har en policy om at vi kjører en passordknekker. Det gjorde jeg der hvor jeg drifta sist, altså på Tibe. Der tok jeg en kollega og meg selv. Det var litt flaut. Og det enkleste dere kan bruke, og det kan vi godt prøve en gang. John the Ripper. Så kan vi ta password bak, kanskje. Så ikke vi får mye annet rart. Denne er åpen kildekode. Du kan installere den selvfølgelig på Debian, eller kompilere den på Mac-en din. Det finnes sikkert en Windows-versjon. Ja, det stemmer. Det finnes en Windows-versjon også. Som du kan bruke til å teste brukernavn på forskjellige servere. Altså, den aksepterer forskjellige typer passordfiler. Selvfølgelig passordfilene, altså shadowfilene fra Linux, brukerdatabase på Windows, og så videre, og så videre. Så kjører du det gjennom, og den tar selvfølgelig masse av det vanligste. Og så finnes det da såkalte rainbow tables som du kan gi til det her, og du på en måte kan gjøre immer mye. Så flesteparten av de her krakkerne der ute som er så stolt over at de bryter seg inn, de bruker jo bare verktøyene. Det er veldig, veldig få av de som har skrevet verktøyene selv, og som egentlig er spesielt flinke. Men det er i hvert fall mye der ute som du kan bruke, og du kan bruke det samme verktøyene som du angriper med til å beskytte deg med. Så hvis du har da som policy i bedriften din at du kjører det her en gang i måneden, så fanger du i hvert fall opp de som har dårlig passord, og så vil folk kanskje tenke seg en ekstra gang om før de gjør det, og bruker de dårlige passord. Men du må passe på å si fra da, for dette er ikke lov til å gjøre uten å si fra. Du skal ikke knekke passordet til folk uten å gjøre det. Rutine for brukerkontroll, hva er det? Jo, det er ikke passord jeg tenker på, men faktisk sjekke hvilke brukerkontor som finnes. Det kan være interessant på et system. Hva som ligger igjen fra tidligere, og hva som plutselig har dukket opp. Og da kan du tenke seg at det dukker opp på grunn av at det er en tjeneste du har installert, og da er det helt greit. Ellers er det faktisk noe skummelt som foregår. Så her er det mye å ta tak i. Hvis en har lyst til å ta tak i det her, hvis man skal liksom stjæle et passord, hva gjør man? Jo, altså det kule er jo selvfølgelig å sniffe på nettverket, ikke sant? Og få tak i det hvis man er så heldig da, at den der ikke kjører en kryptert protokoll. Eller enda bedre hvis du klarer å sette opp deg selv midt imellom, man in the middle, MITM-angrep, hvor du setter opp en kryptert tjeneste imellom, sånn som du faktisk avkrypterte, altså dekryptert. Det der er kjempegøy. Du kan jo bare knekke passordet med brute force. Veldig mange tjenester har ikke noe kontroll på det. Dere vet jo nettopp at SSH som standard er satt opp helt uten noe kontroll. Du kan, så mange forsøk du klarer i sekundet, så må du installere noen programvare som stopper det. Mange nettløsninger er sånn. Så ja, du tror kanskje at du er trygg for det, at det er ingen som bryr seg om det. Ja, men de kan prøve så utrolig mange forskjellige ting. Og så kan du selvfølgelig, litt sånn relatert til pakkesniffing, en annen favoritt, det er keyboard logging. Det er veldig gøy. Det angriper du spesielt Windows-maskiner. Bitteliten programvare som står i bakgrunnen og som logger alle tastetrykkene dine. Det er også veldig, veldig populært, for hvis du skal ha tak i passord. Men det som viser seg da, at det enkleste er å bruke psykologi. Jeg vet ikke om det gjelder meg og dere som er her, men veldig mange godt voksne, de lar seg fortsatt lure av e-poster, hvor du får beskjed om at kontoen din er sperret, vi må ha passordet ditt for å låse den opp, eller vi har en, ja, mange varianter av det der som kalles phishing. Utrolig effektivt. I betydning av at hvis det er, la oss si, 1 promille som lar seg lure, og du tar kontakt med 1 million folk, så er det altså 1000 folk som har gitt deg passordet sitt, hvor du har tilgang til kontoene deres. Så det, på en måte, det som gjør at dette er interessant, er at du kan gjøre ting i veldig, veldig stor skala. Så det er ting som man ikke kunne gjort i, altså du kan ikke gå og banke på 1 million hus, men å
sende en dårlig e-post på dårlig norsk til en million folk i Norge. Ja, det blir nesten alle sammen da. Det går fint. Ok, hvis du skal rent angripe da. Altså, nå snakker jeg ikke om at du skal ta brukernavn og passord og bare logge deg inn. Hva slags program, for det her er jo egentlig programmer, har du tilgjengelig. Læreboka diskuterer også det her. Og det her er jo på en måte de klassiske variantene som alle sammen har vært borte i. De her er virusene og ormene og trojanere. Nå til dags så sier vi ikke noe annet enn virus. Altså dere har virusbeskyttelse på PC-en. Men i gamle dager så var det her et stort poeng. Virusene var ikke så farlige. Selv om de var jo veldig artige, for du kunne se hvordan de spredde seg. Virus er jo sånn som trenger en, akkurat sånn som virus i det virkelige liv, de trenger en bærer. Så et virus trenger for eksempel en e-post å bli spredd med. Så i rundt 2000 så var det vel det her I love you-viruset. Så kunne man, de her sikkerhetsekspertene, kunne faktisk se hvordan det spredde seg fra land til land, etter hvert som da de idiotene sendte den her e-posten videre hvor det sto I love you. Det var vel et bilde som var vedlagt. Men viruset sprer seg veldig sakte, for det trenger å ha fra steg til steg videre. Og så er det avhengig av at brukeren gjør noe. En orm, det er naturlig videreføring av det her. Det er et program som er i stand til å spre seg selv. Men det er fortsatt åpenbart at det er et ondsinnet program. Trojanerne, det er de her som kamuflerer seg. Fortsatt et ondsinnet program, men det kamuflerer seg som gratis billedbehandling, eller favoritten er jo gratis antivirus. Og det ser jo ut som det. Bare legg merke til at det stopper faktisk alt det andre. Altså det er ikke dårlig programvare. Det er bare at de tar over maskinen din samtidig. Så de trojanerne er kjempeartige. Utrolig mye spennende som finnes der. Så det er en gruppe da, av på en måte angrepsmetoder. Det her med cracking. Det er egentlig alle, ja, skal vi gjøre forskjell på det? Jo, hacking det er sunt og snilt. Så hacking det er når dere holder på med maskinvare og programvare og prøver å finne ut hvordan det fungerer og blir eksperter på det uten at dere gjør noe slemt. I det øyeblikket dere blir slemme, så bytter du ut de to første bokstavene, så blir det cracking. Media gjør ikke noe skille på det der i det hele tatt, men jeg synes det er viktig at dere vet at det i hvert fall i prinsippet er et skille mellom det. For det å bli kjent med programvare som du altså bruke programvare så mye at du finner ut hvordan det fungerer mer enn det som er dokumentert. Kjempegøy. Samme å finne ut hvordan maskinvaren din, hva slags funksjonalitet er det der som de faktisk ikke har sagt for at de finnes. Det er kjempegøy. Jeg har dessverre ikke så mye tid til sånne ting. Men i alle fall, hvis du driver med ren angrepsvirksomhet, så kaller du det cracking. Og det kan gjerne være de her som holder på med passord og brukernavnangrep og så videre. Spoofing, det er å sette opp tjenester som utgir seg for å være noe annet. Det beste eksempelet der er DNS, hvor du setter opp en konkurrerende DNS-tjener. Og da vet du det at det går til helvete. For DNS styrer alt. Så når du da, det er ikke bare sånn at du får den her phishing-e-posten hvor det står skandiabanken.no, og så står det et eller annet stygt langt domenenavn etter der igjen, sånn at hvis du følger med så ser du at den ligger i Russland. Nei. Da er det sånn at når du går i nettleseren din, så står det skandiabanken.no. Det er riktig sertifikat, men du er fortsatt logget inn på en server i Russland. Fordi at det er det DNS-serveren som er spoofet. Du har klart å overta den rollen. Og det er veldig mye som kan spoofes, men det er DNS som er det kuleste. Og som er det farligste. Og da skal dere huske på, når dere er ute på ferie og sånn, og så finner dere et fint sånn gratis nettverk. Hvis det er, ja, du skal være litt forsiktig der da, rundt omkring. For det er den mest populære måten å sette opp en konkurrerende DNS-tjener. Så da prater du altså ikke med DNS-tjeneren til ISP-en og så videre. Du prater til han som satt opp noe på bakrommet på den kaféen hvor du sitter. Det som av og til hjelper oss eller berger oss, det er at de nettstedene som vi besøker, de har sikkerhetssertifikat som vi har hatt fra før. Så nettleseren vår vet hva vi har besøkt, og de kan på en måte si fra til oss at her er det noe som er byttet ut. Men det er faktisk skummelt. Men jeg har heldigvis sluppet å oppleve noe sånt. Ja. Denial of service, det kjenner dere til.
Og den siste angrepsmetoden jo egentlig ikke noen angrepsmetode, men at vi har ikke har gjort jobben vår, at vi har konfigurert ting feil. Og det det utrolig vanlige at skjer. Og så spørsmålet da, altså hvordan beskytter vi oss mot det her? Virus for eksempel. Altså virus fungerer jo, ikke bryr om skille mellom virus og orm, men det kommer gjerne på en uskyldig e-post, hvor det ligger et Word-dokument. Og det Word-dokumentet det virker til og med. Åpner du det, så står det tekst inne der. Men i tillegg så ligger det en liten payload som, det kan være noe så enkelt som et VBA-skript. Det kan være kompilert kode, det ikke så nøye. Men det kjører. Og det i utgangspunktet ikke så farlig det heller, men så er det sånn dessverre at Word-utgaven du har litt utdatert og har et sikkerhetshull. Og så har plutselig angreperen satt inn en bakdør i maskinen din. Så det spørsmålet, hvordan beskytter man seg? Nei, dere bruker vel antivirus da? Og antivirus den basert på mønster. Det har du kanskje hatt merke til, altså du får oppdatert patterns, laster ned om det er hver dag, eller om det skjer kontinuerlig, eller hva det er. Så det er en lang liste med mønster som identifiserer de programmene, altså de lille snuttene som kan angripe dere. Det som er problemet er at det kommer nye versjoner hele tiden, så antivirusen kan ta bare vare på de siste. Men da når jeg sier de siste, så kan det være 50 millioner eller 1 milliard forskjellige mønster. Men de mønsterne som da var for 5 år siden, de kan de ikke lenger holde styr på. Så betyr at du kan faktisk resirkulere angrepspunktene fordi at de forsvinner ut av antivirus. Og det der skjer jevnt og trutt. Så det man egentlig burde hatt er selvfølgelig en hvitliste på hva som var tillatt. I stedet for en milliard ting som ikke var tillatt, så burde man sagt hva som var tillatt. Men det også er litt slitsomt, fordi at da må jo brukeren konfigurere det opp, eller IT-sjefen eller noe sånt. Så det er ingen god løsning på det, så foreløpig så er det sånn at folk blir hacka. Det er rett og slett sånn det er. Den riktige løsningen er selvfølgelig at det skal være sånn at man ikke kan skyte seg selv i foten. Altså åpner du et Word-dokument, så skal du for faen ikke være inspisert 2 sekunder etterpå. Du åpner jo bare et Word-dokument. Det må jo kunne gå an å åpne det uten at resten av maskinen er eksponert. Men operativsystemene våre er ikke bygd sånn enda. Så det er... Enn så lenge... Har du et spørsmål der, eller? Ja, altså Outlook kan jo gjøre litt forskjellig valg da. Den kan velge å gi deg en preview i nettleseren eller i seg selv, som gir deg en redusert funksjonalitet, hvis du er heldig. Den kan jo, det de ofte gjør er at de markerer dokumentene som nedlastet, det har dere merket. Denne dokumentet var nedlastet, du må klikke aktiver for at du skal kunne redigere det, og på en måte for å si fra til deg. Men ingen av de tingene der er helt sikre, men det hjelper litt. Men det vi snakker om her, det er rett og slett å starte opp Word i det som heter en sandbox, som er helt frikoblet fra resten av systemet. Så hvis det på en måte eksploderer, så er det bare der det skjer. Og det finnes et operativsystem som heter Tails, som vil gjøre mesteparten av det. Men det finnes jo ikke Word da for Tails, så er man jo akkurat like langt. Ja, men problemet er at veldig mange av de antivirusprogrammene har sikkerhetshull selv. Men jo da, altså tanken er veldig god, og det burde være lett. Men det burde ikke være antivirusprogrammet som gjorde det, det burde være operativsystemet som hadde det innebygd som en standard oppførsel. Men i hvert fall enn så lenge så må vi fortsatt være litt forsiktige da. Så skal vi forsvare oss da, så nå har vi snakket om antivirus. Ja, skal vi kjøre antivirus? Det var kanskje et spørsmål. Ja, vi skal gjøre det, for det er litt sånn som at vi kjører SSH-guard for å holde det mest irriterende greiene unna. Ok, vi stopper mye med antivirus. Hvorfor skal vi ikke kjøre antivirus? Jo, for det gjør at datamaskinen vil gå sakte. Det hjelper litt hvis du da kan kjøre antivirus på gatewayen til hele bedriften din. Da er det bare der det går tregt, ikke på hver enkelt maskin. Så det er masse sånne ting man kan gjøre for at det går fortere, men antivirus er alltid noe herk. Men bortsett fra det, hva har vi å bruke? Jo, vi har litt sånne her, hva skal vi si, avanserte brandmurer. Ja, så da er det litt terminologi som det er greit å skille. En IDS, Intrusion Detection System. Og så har du IPS,
Intrusion Prevention System. De to er nesten like, bortsett fra at det er et ord som er forskjellig. Så prevention, det vet dere hva det betyr. Det betyr å hindre. Og målet til den programvaren er rett og slett å hindre at det skjer. Og det vet dere at det er veldig vanskelig, men på en måte det er målet. Så det fungerer på mange vis som antivirus. Og antivirus er en del av pakka. Men hvis vi antar da at det går gærent av og til, så er det en del som sier at ok, det der er ikke noe lurt. Vi bør heller dokumentere hva som skjer. Vi kommer alltid til å bli angrepet. Vi kommer aldri til å klare å stoppe det helt. Men hvis vi klarer å dokumentere hva som har skjedd, så kan vi rydde opp etterpå. Så det er på en måte filosofien annerledes. At man skal detektere hva som skjer. Og det er en IDS. Så en IDS, den detekterer at et angrep skjer, den logger alt, og den kan eventuelt slå av en tjeneste og så videre. Men den er ikke så tung at den prøver å analysere absolutt alt som foregår. Så det er to forskjellige filosofier. Det finnes massevis av programvare for å overvåke tjenestene våre og hele nettverket vårt. Da kan du overvåke lasta til deg, altså hvor tungt kjører det. Hvis det kjører tungt, så har det mye å gjøre. Du kan overvåke hvor mange forbindelser det er, hvor mye datatrafikk som går, og så videre. Og da vil du som regel, i hvert fall for dumme angrepere som bruker maskinen din til ting som du ikke pleide å bruke den til før, så vil du se det. Tralala, grafen går bortover sånn, og så plutselig en spike. Men det behøver ikke være en sånn kjempespike, men kanskje på et nytt nivå. Ellers kan du se at det går regelmessig. Så det er mye ting som bare at det oppfører seg annerledes. Så det der har man. Kjempegøy. Det kunne vi ha satt opp, men det er ikke så spennende med bare én maskin. Det burde egentlig satt opp for alle sammen, da. For det er sånn det fungerer. Du får overvåket hele nettverket. Så hvis dere lurer veldig mye på det der, så kan dere ta dere en tur ned til IT-senteret og si at vi er interessert IT-studenter. Kan dere fortelle litt om Uninett sitt overvåkningsverktøy? For det er Uninett som overvåker hele høyskolesektoren. Kan dere få opp grafer og se masse artige ting og tang. Brannmurer og pakkefilter, det er på en måte enklere varianter av de her. Så pakkefilterne, de ser bare på nettverkstrafikken på pakkene, og så kan du sette opp visse regler. Hvor de skal gå hen. De skal blokkeres hvis de på en måte har gjort for mye gærent. Så SSHGuard er et sånt eksempel på en programvare som prater med pakkefilter. IP-tables er pakkefilter. Og så har vi den her SMLI-en, Stateful Multi-Layer Inspection, som da gjerne går hånd i hanske med Intrusion Prevention Systems, som rett og slett ser gjennom alle laga du har i en kommunikasjon. Altså når du sender en... Altså i brandmuren så ser du bare datatrafikken på IP-nivå, altså internett. Du ser ikke protokollen under. Så en sånn IP-pakke, det kan være HTTP, det kan være SMTP, det kan være FTP, det kan være DNS. Men en sånn som da går multi-layer, betyr at den går inn i den IP-pakka, så pakker den ut, og så ser den, å, det her var en HTTP-pakke, så pakker den ut og ser på headeren og så videre. Så den ser rett og slett grunnig ned trafikken. Utrolig tung prosess. Men den stopper jo selvfølgelig veldig mye rart. Så skal du ha en sånn boks som kjører det der, så må du ha mye peng. Det må være den beste datamaskinen du noensinne har kjøpt deg. Ja, supert. Da har jeg 5 minutter til det siste jeg skulle si. Det er litt for lite, men vi kan bla gjennom slidene likevel. For at, der er det bittelitt forskjellige programvare. Altså, vi har snakket om SSHGuard, IP-tables, vi har snakket om John the Ripper. Men det finnes andre ting som det er morsomt å prøve. Hvis dere har lyst, så er det en sånn nettverk, ja, det kaller seg institutt, men i alle fall SANS, som driver og gir litt informasjon om sikkerhetsprosedyrer og sånne ting. De var mye artigere før, for da hadde de en liste over de vanligste måtene å angripe, liksom topp 10 angrepsvektorer på nett. Nå har de en sånn liste over 20 prosedyrer som du skal følge for å bli sikker, og det er utrolig kjedelig. Men for de som da skal jobbe med det her, så er det veldig, veldig nyttig med en sånn. Hvis du er en IT-nerd, så er det kjedelig å lese det. Men det er nyttig. Og så har de Internet Storm Center, som rett og slett forteller deg om det siste nye av forskjellige typer angrep som foregår. Så der inne... Skal vi ta oss en tur litt? Ja, det skal vi. Ja, det skal vi få lov til. Sånn, og så
Skal vi gå ned på, ja, dere kan gå på tool så, men gå på data. Så her ser dere at i dag, på de serverne som med, så her er de mest topp 10 passorda som prøvd og brukt. Altså det her er de som har prøvd å angripe, som har brukt de her som standard. Og det står jo selvfølgelig ikke noe om hvor mange som vellykka da. Men du har i hvert fall et hint om at hvis passordet står på den lista her, så bør du bytte. Neida, men poenget er at det ligger en del data her da, for de som interessert i hva som foregår. Nettapplikasjoner, det her bør dere sette dere inn i hvis dere opptatt av sikkerhet på nett. Så P&P har fått sin egen oppføring, og det er fordi at det er så veldig vanlig å gjøre det der. Remote File Inclusion, som rett og slett betyr at du tar en P&P-fil fra en annen server og kjører den. Og grunnen til at det skjer er rett og slett at P&P har gjort det så lett å gjøre det, og så er det utrolig farlig når du gjør det. Og så har du de her tre standardangrepene her. SQL Injection, kjempegøy, der hvor du endrer forespørselen til nettsiden sånn at du skriver inn SQL-kode, og da, ja, dere kan få google det. Det er en artig vits om hva du skal kalle barnet ditt hvis du er en IT-nerd og har lyst til å gjøre en SQL-injection. Dere kan få google etter den. Cross-site scripting, det er egentlig det samme, men det er HTML-injection. Hva er det du setter inn? Jo, du setter inn JavaScript-kode. Hva gjør JavaScript-koden? Jo, den tar og stjeler cookien din, som er den som registrerer at du har innlogget. Så overføres den cookien til en angreper som bruker den samme til å logge inn som deg. Cross-site request forgery er egentlig favoritten min. Men jeg har ikke tid til å prate om det nå. Dere kan få til å slå opp. Directory traversal er ikke spesielt spennende, men det handler rett og slett om at du er i stand til å navigere filsystemet som ligger under nettapplikasjonen. Og hvis du er i stand til det, så kan du for eksempel navigere deg ned til passordfilen, hvis du har lyst. Det var egentlig det her jeg ville nevne, bare noe kjapt om verktøy. SSH-guard har dere prøvd. Kjører dere nettapplikasjoner, så finnes det en application-level brandmur, mod security, som altså kjører i Apache. Ok, så tenk deg at du har ikke lov til å konfigurere brandvegger eller noe som helst, men du kan faktisk konfigurere opp Apache så den gjør mesteparten av jobben selv. Suhosin, eller hvordan det skal uttales, det er rett og slett en sikkerhetsutvidelse til P&P. Så hvis du vet at bedriften din, den driver WordPress, Joomla, Drupal og all den der usikre programvaren som, ok, Drupal er ikke usikre, men alle de andre er usikre, så kan du bruke den der utvidelsen som stopper mye av det. Og på de mest sikre Linux-distroene så er den slått på som standard. Brandvegger, IP-tables er den dere bør lære dere hvis dere skal få jobb. PF er immer kult hvis du er på BSD-systemet, altså FreeBSD eller tilsvarende. Hvis du har lyst til å ha en, alt dette er jo gratis programvare, ikke sant? Vi lister ikke noe kommersielt. Hvis du trenger en IPS eller en IDS, så kan du prøve snort. Stopper ganske mye. Hvis du mye heller har lyst til å angrepe, så finnes selvfølgelig gratis programvare for det også. Metasploit, og den der er jo perfekt, for det å kunne angrepe er på en måte det motsatte. Antivirus, den samler opp masse mønster på det som ikke er lov, men et angrepsverktøy samler opp masse mønster på det som funker. Så Metasploit er rett og slett et dugnadsarbeid, hvor sikkerhetsfolk, altså white-hat-folk, de som gjør snille ting, samler inn angrepsvektorer, men også de som er slemme og som prøver å angripe. Men alle sammen gjør det sammen. Og på dugnad så lager man da en pakke som regel er bedre enn de kommersielle aktørene. Det ligger utrolig mye spennende der som du kan bruke til å angripe ting. Men nok en gang, hvis dere skal gjøre det her, så må dere si fra hvem dere angriper. Hvis ikke så kommer fort politiet på døra. Hvis ikke dere da har gått via VPN og Tor og så VPN og så Tor og så litt sånn forskjellige greier. Men det skal dere altså ikke gjøre. Det sa jeg ikke noe om. Debian, Apticron, Logwatch, Unattended Upgrades. Står det noe mer her? Jo, installere sånn her programvare til å detektere rootkit. Hvis du kommer på en gammel server, altså ikke på den du har nå, men det finnes altså fine programvare som kan lete opp om, hva er en rootkit? Det har vi ikke sagt. Rootkit, det er rett og slett programvare som legger seg helt på rota i filsystemet og tar over hele kontrollen. Du kan ikke stole på noe som helst. Ingenting har du kontroll på. Det ser bare ut som du har det.
Så hvis du tar for eksempel ls, så lister den ut alt innholdet på rotfilsystemet, men den ls-kommandoen den er modifisert sånn at den ikke lister den mappa hvor selve rootkitten ligger. Så hvis du først har fått en rootkit inn, så vil du ikke kjenne det. Du merker det ikke. Men så er det altså noen programvarer som lar deg finne ut. Og så er det også noen da som det man kan gjøre, man kan ta en hash på alle filene dine, og så kan du ta og lagre det på en minnepinne, og så kan du regelmessig da sjekke hashene mot de filene du har, mot det du har på minnepinnen. Og hvis de to ikke er like, da vet du at noen har tukla. Eller så har du oppgradert og glemt det. Det må du holde styr på da, ikke sant? Her er masse rart. Hva skal vi gjøre? Jo, vi skal deaktivere root-tilgang overalt, altså fra eksternt. Så vi husker vi gjorde det på SSH, vi gjorde det på Samba, vi gjorde det på userdir. Vi bør gjøre det på FTP. Altså alle plasser hvor root kan logge inn, så bør du deaktivere det. For det skal ikke være så lett å komme inn. Slå av alle tjenester du ikke bruker, og så er det faktisk en ganske fin manual, Securing Debian Manual. Og den gjelder selvfølgelig for alle Linux-distribusjoner, men spesielt for Debian. Ja, se der ja. Bare et par minutter over. Poenget er bare at dere skal være litt inspirert til å prøve å teste ut litt randet. Men gjør det ansvarlig da, ok? Ikke komme i aviser. Det er ikke noe kult. Og så må dere jobbe med DNS nå da. For at det er siste lab, og så skal den vel sikkert leveres på mandag, skal den ikke det? Tror det. Ja. Så fokusere litt på det nå, ikke bare på Kai sin praktisk programmering. Det er også kult med serverdrift, eller noe sånt. Ok. Takk for i dag.